finally in its is am and is summertime. It's your one. And the sound of music. You love the sound of music. I hope I am. You are. I am so spilt up and I have gear. Jeg er oppspilt, og så er jeg veldig gira. Ja, spilt opp. Because I have new song out about the friends of the Furulunden and the Dugnadsgjengen. Dugnadsgjengen, we say in Norway. When you help each other without paying. So, just have a nice day. So, no more mass about that. No more mass. Mens ungdommen går i skoven for å deale med knark. Og der en gjeng av gammel årgang. Med bark. De steller så fint med både stier og strender, selv om hoftene blir kvunnet, og de har innleide tenner.